Ja, du vet jo at det var jo et samfunn for seg selv, det glassverket. Mm. Det var jo det med de fem arbeiderboligene som lå rundt en stor hale som lå på midten. Atrium på en måte, hvor det var lysthus, og der fikk vi ikke vi barna lov til å gå inn i det lysthuset. Men jeg skjønner ikke hvorfor, for det var så mørkt og trist der, og disse trærne ble jo aldri klippet og sånt. Og, men rundt omkring der så hadde hver familie, eller noen av familiene hadde sine bærbusker, og faren min hadde jo plantet jo grønnsaker, og han var veldig glad i blomster. Så da var det sirkus på tomta ned på Bråtengaten. Der sparket vi fotball, og det kalte vi for tomta. Det er der Sprint har sin opprinnelse fra, den tomta, fotballbanen der. Alle tok vare på hverandre. Det var liksom som jeg sa til deg, vi fikk lov, og vi spilte ikke skuespill på en måte. Alle familiene, og menneskene, det var oppdragende på en sånn vakker måte, også en trygghet, som jeg skjønner i dag var veldig verdifull for meg. Fordi at det var alltid noen der, når en kom hjem, om ikke moren og faren min var hjemme, så var det noen som satt ned på trappa, for det var jo fire familier i hver av disse husene, to innganger da. Og vi gikk jo på besøk til hverandre da, og det var alltid en brødskive å få, og det var... Alle stilte på, kan du si, på samme nivå. Så det er jo så mange gode minner. Jeg kan til og med fornemme luktene som var hos de forskjellige. Det var jo turen og sånne ting, da speileren og sånn som jeg gikk på. Men vi var liksom delaktige i det som skjedde i nærmiljøet vårt, på en annen måte enn hva barn er i dag. Vi hadde liksom, vi gikk ikke så langt av gårde heller, for det var så mange unger, vet du. Så inne på glassverket så var vi var jo alltid ute og lekte, og vi slo ball, og vi lekte hele tiden. Og når våren kom, så kastet vi opp og stikket ut på fortauet i Bråtengaten, da, som det var grusfortauet med de store kobberfemmeringene. Så, og du vet at da var det vår, og da kledde vi på oss, så hadde vi på oss finklær på søndager. Og så var det jo det at når vi... Så glassverket, de hadde jo sånne svære sandhaver, vet du, glasshaver, sandhaver. Og så hadde de noe som vi også kalte for tomta der oppe, hvor de hadde store lagre med kasser og paller og sånt, vet du, i svære uthus, og det var jo ikke lov å gå der. Men det var veldig fint, og du var forelsket. Hadde med deg kjæresten din, kunne gjemme oss inn i det her. Det var veldig spesielt, ja. Og så husker jeg at fra Helgerudgaten og ned til disse boligene, så var det en allé, men den sto vel da etter hvert bare trær på den ene siden, bjørketrær. Og der tok vi jo bjørkesaft, ikke sant? Vi tok flasker og podet til, liksom, sånn at vi fikk deilig bjørkesaft på alle disse trærne. Da var på sankthansfeiring, så var det jo alltid et stort bål nede på tomta. Så der var det et stort bål. Så da var vi der, og da var det noen som hadde trekspill, og så var det sang, og så lekte vi barna da, og så hadde de med seg litt kaffe. Det var jo alltid kaffe på flasker og kork, og så en skoeske eller noe sånt med mat. Og så var vi veldig mye på sommerstid, så var vi veldig mye på Reiertangen, eller på Solbergsletta, Solbergbukta, så gikk vi dit. Og så gikk vi ned på sjøbadet, det er jo min strand da, veldig fint, så der var vi jo hele sommeren. Det var så fint sjøbad før tidligere, vet du, med jenteside, jentegarderober og guttegarderober litt lenger ut.